Velkommen til Eiker. Synes det veldig fint å gå på Eiker. Mye interessante fag og unike oppgaver, sånn som denne vi gjør nå. Synes det all around en bra skole, bra miljø. Har ikke noe å klage på. At skolemiljøet ganske bra. Alle med hverandre, og alle like hyggelige med hverandre og sånt. Ja. Fineste skolen. Eiker har så masse fine elever. Jeg vil si at det et veldig bra miljø. Både læringsmiljø og sosialt miljø. Jeg synes det veldig bra lærere. Sosialt. Koselig. Lærerikt. Spennende. Ja, Eiker har jo veldig bra parkeringsmulighet for elevene. Superfin skole, veldig bra miljø, og lærerne tilrettelegger for oss elever da. Koselig. Godt miljø. Flink rektor. Flinke lærere. Søte kantinedommer. Ja, det veldig fin vannbar her på skolen. Vi har veldig mange gode lærere. Nå er det positivt med Eiker da. Det jo samholdet mellom alle elever. For å gå ulike studieløp, og så kommer også helse- og oppvekstfag, som jeg tror vil bringe nye søkere til skolen. Hvis du skal studere videre, høyere utdanning, universitet eller høyskole, så kan du gå på studiespesialiserende. Og det betyr at første året så faget felles for de aller fleste, mens når du kommer på VG2 og VG3, så kan du velge ulike programfag som gjør at du kan velge retningen din, også på studiespesialiserende. Hvis du har lyst til å jobbe innen salg, eller service, eller sikkerhetsfaget, typ vektefaget, eller administrasjonsfaget, reiseliv, så er salg, service, reiseliv linja for deg. Helse- og oppvekstfag er linja for deg som har lyst til å jobbe i helsefag, som helsefagarbeider, eller ambulansefag, barne- og ungdomsarbeiderfaget, og mange andre yrker knyttet av den bransjen der. Det nytt for oss i år, helse- og oppvekstfag på Eiker videregående skole, det vi veldig spente på, og ønsker
alle nye søkere velkommen hit til Eiker helseoppgave. Vi ses til høsten.